Her sitter på orgelklokken i Stavkirka og øver til julegudstjenester klokka 16 i morgen. Så har jeg en spesiell invitasjon til deg som glad i å være med og synge. Har du lyst, så du hjertelig velkommen til kirka klokka 3. Da øver vi på sangene og på liturgien som vi skal bruke i morgen. Velkommen til julegudstjenester.